buraya adamın bizim de taşı. Hey yok. Ha? Fır bir sos falı duydun. Deyen tarbit kram. Alt privat eylem overförs till staten. Det ska regeringen ned här för att avgilla löft om att det ska bli gjort. Och jag kan se det med inne. Ellers blåser jeg et hus i lufta! Hvor mange gisler da? Så vidt vi kan forstå, bare én. Ja, det kan jo være ille nok. Men så skyt han ned da! Han står jo i vinduet, dere ser ham jo! Tror du du har noen muligheter? Jeg vet ikke, men de kan jo gjøre et forsøk. Du, Helge! Det er Atle, legen din. Skal ikke jeg komme opp en tur så vidt du kan få tatt en prat i døråpningen, hva? Peppe prøver å komme opp hit med triks her inne, så blåser jeg hua deg! Han må jo være sprutgæren, han der. Selvfølgelig er han gal. Er det ikke du akkurat skrevet han ut, da? Kan ikke holde alle gærninger innsperret? Tror du det er gærne, ja? Som bamsen en løvhev jeg over meg kaver, og risper i barken med store bokstaver. Her hviler Peer Gynt. Den skikkelige fyr, keiser over alle de andre dyr. Keiser. Du gamle spåmannsjøk, du er ingen keiser, du er en løk. Der ligger det ytre forrevne lag. Det er... Fortsett, bare fortsett! Jeg kan ikke uttale meg med sikkerhet. Men jeg vil anse det som svært litt sannsynlig at han har så mye som en smørkniv. Men selv det kan jo få katastrofale følger. Eiendom er like undertrykkelse! Det er mitt budskap! Det er våre skattepenger som går med til denne forestillingen. 20 mann med spesialutdannelse. Når det hele kunne vært undergjort i en fei. Det er latterlig. Kan ikke du skyte han der ved et uhell før jeg går amok? Min aksjon skal redde med mennesker fra undertrykkelse! Eiendom er undertrykkelse! Han er noe mer konsekvent, han enn deg, Atle. Fører teoriene ut i livet, så å si. Han er en ekstremt urealistisk revolusjonsromantiker. Med sterke religiøse undertoner. Tida renner ut! For Guds skyld, tida renner ut! Det hele kombinert med et martyrkompleks, kanskje. Som han nok burde ta ganske alvorlig. Lefle med ekstremistene. Det er vi som får regningen. Selvfølgelig, når dere ber om å få den. Nemlig! Han stinker som skrevet står av løgne. Så en ærlig mann kan få vann i øynene. Dette svøpet som rulles blødaktig sammen. Det er Herren der levet i fryd og gammen. Det neste tykkes sykt. Det har svarte streger. Svart kan ligne både prest og neger. Det var en ustyrtelig mengde lag. Kommer ei kjerne snart for en dag? Nei, Gud om den gjør. Til det innerste indre er alt sammen lag. Bare mindre og mindre. Vi arbeider nå intenst med å kunne etterkomme ditt krav. Men det vil ta litt tid. Dere må ikke gjøre det! Dere må ikke! Få det tilbake! Jeg sa jeg måtte gjøre det! Jeg sa det jo! Ingen må røre seg! Hadde man fulgt mitt råd, så hadde forsikringsselskapet spart flere hundre tusen kroner. Ingenting er som det var. Jeg er ikke alene om å mene at noen snart må reagere.